Okay. Oh yeah, Sam. What the whoa? Jeg kikka bort på deg, så jeg bare gleda opp i lufta der. Sounds like a bandit to me. The officials in question were bandit leaders who murdered their way into positions of power. The cities were one step above bandit camps. Oh, so she's like a bandit that kills other bandits? Nice. Is she seeing anybody? Yeah, a real charmer. Oi, nå ser jeg godt forkledd av meg. Hvor er den her? Inni her? Yeah. Let's turn him on. Hello, traveler! Ready to hit? No, shut it off! Shut it off! How am I supposed to create an all-powerful robot soldier when it won't stop dancing? You're fighting against its basic programming. You need to work with his idiocy, not against it. That's actually a really good idea. Thanks, baby. Love ya. I dislike Claptrap and hope he dies. Det er ikke at bildet av deg bare vrir seg sånn speilvendt, og alt det på siden her er du som prater. Det er akkurat samme bilde. Og det er så rart å høre liksom først han Jack prate, og så kommer du rett etterpå. Hører du skal med og snakker? Ja. I hvert fall hvis han skriker først, og så kommer du og prater skikkelig rolig etterpå, bare, åh, men, hva er det psyka? Tror du han er oppå der, eller? Jeg ser han allerede nå. Hvordan skal vi komme på? Dette er jo litt interessant. Her må vi litt hardcore parkour til, tror jeg. Hvordan faen? Hvis du hopper opp på hodet mitt, hvis jeg står her, går det? Vet du hva, faen. Hvis du hopper opp her, så hopper jeg etterpå. Nei, det går ikke det, altså. Hvis det hadde gått, så hadde det vært jævlig bøst, men... Ja, vi kan gå rundt der. Ja, jeg håpet liksom på at du kanskje kunne gå opp på her. Det ser dårlig ut. Jeg tenker vi må rundt her, ja. The fuck? Inn her, ja. Oi! Er det en bra revolver her, eller? Nå. Det er bare drittpistoler. Wow. Jeg får selge de, da. Ja. Under the sun and has a kill count on par with the population of a small country. Sounds like just what we're looking for. Any downsides? He was born with a very mild case of bone waste, which means he's had a lot of skeletal implants. Subsequently, he may have gotten addicted to cybernetic enhancements. He's addicted to surgically shoving metal into his body. Yes, he'd be a good hire, but you'd run the risk of him being more machine than man after several years of service. Frankly, Angel, that sounds totally awesome. Sign him up. I hope you know what you're doing, Wilhelm. In a few years, you could look just like me. Dun dun dun! Great. Now Zarpadon's men won't be able to track you once this is all over. Head back whenever. Ja, har ikke vi flere oppdrag her, jeg tror. Ja, vi har det. Jeg tror vi har en del her. Find Dean. Ja. Det er ikke hovedoppdraget, det. Nei. Nei. Men hovedoppdraget her er det jo. Ja. Din, hvor er du? Jeg hører det. Ikke jeg god til å leite nå? Det er med dritt pistol, jo. Det var det. Ja, forskjellig da. Take out my anger on people around me. I'm easily upset. If
we are playing a board game and you start winning, I will friggin' cut you! Hva ser du sånn av Rocket Launcher nå? Ja, jeg er klar det altså hvis han begynner å angripe. Kanskje jeg som skal være det? Sånn, ja. Ow! What the fuck? Jeg har beroligende hans i lomma mi, skal jeg gi det til? Ja, gjør det. Wow! Ja, vi må ha isvåpen, sikkert. Åja. Åh, ah! Er det den her? Nei, jeg har ikke den på meg, kanskje? Der, ja. Don't worry, I'm cool. Ok. Stakkars fyr, jeg skal bare stå der. Kan du? Nei. Ok, ja. Greit. Det var enkelt. Jeg må ikke over... Ja, det bor jeg rett borti her, da. I'm cool. Er det ikke et sånt oppdrag i toeren, eller sånt, som en som ber deg om å slå den i ansiktet, eller et eller annet? Du skriker som faen. Ja, det er så skikkelig dritt. Ja. Ah, jævlig da! Wow! Jeg var ikke forberedt! Jeg visste ikke at det var det her det kom til å bli heller, ass. Oi, hva skjedde nå? Skjedde det noe med deg? Nei. Jeg deva, fordi jeg gikk for langt opp i taket. What? Wow, jeg mistet 2000 på grunn av at jeg gikk opp i et tak. Jeg fulgte bare veien. What the fuck? Åh, så jævlig langt jeg må løpe også. Hvordan klarte du det? Nei, jeg gikk bare opp trappa, så hoppet jeg opp på de røra oppi der, tror jeg. Åh, herregud, og så jævlig langt bak jeg respawnet også. Vet du, er det noen bøker her jeg er nå? Nei, kanskje det. Hvis du ser rett over deg, så ser du noen sånne rør, eller du kunne følge trappa opp der. Jeg vet da faen det, det var jævlig random, i hvert fall. Så, like, detective frog. Jeg gikk opp, men det er... Du, jeg er nå. Nei, hva faen? Shit. Ah. Okay. Hva faen gjorde du? Jeg sto her oppe. Og så er det togspor. Der kommer toget. Ja, togspor, ja. Treffet av tog. Jeg så ikke. Da vet du hvordan det føles. Faen. Skjedde ikke det med meg i Borderlands 2, hva? Jeg tror det. Jeg sto på det jævla togskinnet, og så plutselig så jeg bare toget komme, og så bare, ja. Jeg bare sto og zooma inn med sniperne, men. Hva skjer her? Skal vi inn her? Å, der var han. Ja. Åja. Jeg sto oppe til høyre her nå. Åh. Der er det tydeligvis togspor. Åja, oppe der, ja. Ja, det er jo litt... Altså, ja. Det er litt lett å se, da. Jeg så ikke det. Faen, kan ikke jeg putte på den? Var det du har den, eller hva? Jo, der. Der, ja. Hva faen er det som skjer nå? Oh, fuck! Bare zapper de nede. Just turn it in, Vault Hunter. Du er ikke creepy, da. Nei, det var den jævla stemmen da. Eww! Hva faen? Kan du ta meg og sånne på det? Hva faen?
det var ikke lite creepy. Vi kutter alle de ræva revolverene her. Åh, han er rett her, jo. Jeg hatt det, nå. Bitch. Oi, shit, sorry. Og jeg tror det var jeg som sprengte den greia. Jeg tror jeg har skjøtt med hestevåpnet, tror jeg. Åja. Hello? Ah, halla, dudes! Hva skjer? Oh! Shut one, bitch! Au. Hvordan faen bomma jeg? Oh, au, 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 au. Åh. Så overraskende. Jeg vet ikke helt om jeg har så lyst til å slippe han ut, ass. Det virker jævlig creepy. All players must be present to continue. Wow, hva som skjer nå? Hva faen er det som skjer nå? Nå er jeg redd. Ja, jeg er det selv, ass. Kommer det jævla cutscene og sånt nå, eller? Jeg får ikke... Han står oppå. Hey. Han vil ha meg! Han vil ha deg, Atle! Og han kommer etter! Han kommer! Nei! Han kommer etter deg! Nei, han kom til deg! Åja. Begynte jeg faen bare å lure om han kom til å følge etter deg. Faen. Prøver det en gang til, jeg. Oi faen, de er her nede også, ja. Faen, der var ikke du. Wow! Upload the message. Hva kan han gjøre det? Han står der. Han er både creepy og lat. Åh, da er det noe teit nå, vet du. Jeg trykte jo. Oi, han hadde to oppdrag igjen. No, thank you. Trying to save the world, creepy guy. But I will make you immortal. That sounds cool. All right. Ask Jack as many questions as you want from that survey terminal and I'll plug the answers into a Jack artifact. Du står så jævla ikke det da. Ja. Ask a question. Why are you the best? Yes. What? Why are you the best? Yes. Time coding or getting smacked around. Had a cat, grandma drowned it because it didn't make my bed. Usual stuff. What? Okay, du stiller et spørsmål. Hva faen er det her? Er det meldingen han sendte? What the fuck? You like me? Yes, no. Og så sier jeg vi da. Sexy chick nearby, maybe. Wait a second. Aren't I supposed to not die? Because this thing's gonna make me, you know, immortal? Digitally, your memories and personality will be saved on a hard drive to be activated upon your death. Digital, that's the diet soda of immortalities. Board now, interview over. All right. Compiling the data now. Just gotta plug Jack's answers into an AI, then give it sentience. Plug it into that, so it'll be 3 of us. Sånn liten sånn den da. Der, ja! Stikker deg. Robojack, say, I'm going to jack you up!
Just like that. No. No. That's so good. That's something I would totally say. I would. I am handsome and you will die. What the fuck? Looks like it could use another few revisions. But I think the AI jack thing might not be such a bad idea. Oh man, if I could clone a body for Jack, I could put the thing Hello? In the thing and it would be... Clone my? I am so smart! Jeg skal begynne å klone deg, ja. Hva? Han gikk et oppdrag til. Det er hovedoppdraget. Pick up. Help Nakayama create a romantic atmosphere. What? What? Hva er det han skammer meg? Jeg vet ikke, altså. Han var jævla creepy.